Her er hun søt som en liten edderkopp. Ikke sant? Hun har mine øyne og sin fars hoggtann. Får jeg holde henne, tatt Olga? Så klart. Hallo, Nosse. Jeg er kusinen din, Vampirina. Jeg skal passe på deg. Ja, det skal jeg. Og ja, det skal jeg. Åh, de er jo nesten søtere enn slim. Skal vi gå ut og måne oss, Olga? Jeg tror solen endelig har gått ned. Jeg gleder meg. Vi er tilbake om bit. Jeg mente om litt. Kos dere med Nosse, da. Hun er en engel. Heia, troll! Stå nå på! Se de søte blå kinnene. Og de søte små hoggtennene. Ja, de er de. Hoggtenner? Hun biter vel ikke, eller? Nei. Hun er en fullstendig harmløs og liten nusselig vampyrgullunge. Det er det de vil ha deg til, Trond. Og Gregoria, hvordan kan du motstå det søte hoggtannfjeset? Titteibe! Titteibe! Ja, hun er vel liksom ganske... Ok, kjempesøt! Tittei, du vet, bø! Titteibe! Hei, Nosse! Hallo! Nosse! Titteibe! Titteibe! Nosse? Hvor er hun hen? Nosse! Kom ned! Nosse! Nå, jeg sa jo at den nusselige lille tassen betyr trøbbel. Ta den, babyen! Det går trill rød! Har deg! Hun er for rask! Superrask! Å nei! Kanskje en av disse babylekene jeg tok med kan distrahere henne? Se her, lille Nosse! Har du lyst til å leke med denne her? Ja, det har du! Du-du-du! At vampyrbabyer fikk superkrefter så tidlig. Klart de får det. Hva tror dere jeg har advart dere for? Skulle tro jeg var usynlig eller noe. Usynlig kan jeg alt om, og du er ikke usynlig. Vi hørte bare ikke på det. Blås i det nå. Få tak i ungen. Kom med den og se. Hva med en kjempestor kos av kusinen din? Jammen bra jeg er et spøkelse. Ellers hadde jeg blitt most.